Fint å se dere. Velkommen til oppbyggelse på vår høyelige tro. Det er viktig. Og vi kan få lov til å dele Guds ord med hverandre. Vi har begynt på å undervise om nådegavene, og vi hadde forrige gang fra Rombrevet 12 om personlighetsgavene, og så har vi de 9 utrustningsgavene, og så har vi embetsgavene. Det er jo de 3 typer av gaver, nådegaver fra Gud. Viktig at vi får tak i dette, og han skriver jo i det som er at 1. Korinterbrev 12, så har vi jo de 9 gavene, og så må vi dyppe dem ned i 1. Korinterbrev 13, og så må vi anvende dem etter 1. Korinterbrev 13. For 1. Korinterbrev 13 bruker et helt langt kapittel for å fortelle oss om 3 av gavene. Og de 2 av de gavene fantes ikke i Det gamle testamentet. Ellers så var alle nådegavene i Det gamle testamentet, på profetene, og de utøvde det. Men i Det nye testamentet så var det tungetale og tydning som er det nye. Talte Jesus i tunger? Jo, Jesus måtte jo tale, var den sterkeste tungetaleren som har levd der. For han var jo utrustet. Når vi leser videre så om Paulus, så sier jeg taler i tunger mer enn dere alle. Det er jo så mye misforståelser på områder. Og ting du skal ta opp og tenke, og vi kan snakke om det også eventuelt. Men da, altså disse personlighetsgavene, det er jo 7 stykker. Alle vi her har gaver, og noen har flere talenter, menneskelige talenter, enn andre. Det er ingen nådegave å synge. Det er ingen nådegave å være flink til å spille piano. Det har med personlighetsgaven å gjøre. At du er flink til å danse, eller hva det måtte være, det alt dette har med. Vi var jo på konsert i går. Trond fikk meg i går. Vi var på, holdt på å si, Vestre Aker kirke, men det ligger i Oslo. Hva heter stedet? Ja, det vet jeg, men den kirken vi var i, Vekstbygga kapell, ja, veldig fint, veldig bra. Og ikke minst etterpå da, med kontakt med de troende, for de fleste som var der var vel kristne. Og mange var jo der for å heia på gutten. Så det var en fin stund, og ikke minst etterpå så fikk du jo, som sagt, kontakter. Hvorfor var jeg inne på det da? Jo, det er fordi det har jo med dette at han er jo så dyktig til å spille, men det er jo ingen åndelig nådegave. Men han har jo et talent. Men du kan jo spørre hvor mye han har trenet. Og spør han om det. At det går an å bruke fingrene så utrolig, også på den andre siden også. Så han har dobbelt forstand, Kjell Ivar. Men det har med trening. Og sånn er det Guds livet også. Hold oss i form. Hvordan kan han være i form? Ja, det blir det ikke av å lese joggebøker, men du kan få inspirasjon av det. Men du får jo aldri noe bedre kondisjon. Og den største utfordringen vi alle kristne har gjennom hele livet, det er å praktisere. Ja. Mange av oss liker veldig godt å høre om nådegaver. That's it. Og det har vi hørt om i 10 år. Men du har ikke tatt imot noen. For nådegavene er for alle kristne. Ja. For deg og for meg. Ja. Og det har en hunger. Vet du hvorfor gavene? Altså, jeg husker det at Den hellige ånd kom også til, når jeg gikk i gata i Amman. Enkelte ganger jeg er ute og går, så kommer Den hellige ånd og underviser. Og så sier han at gavene, sier han, disse 9, det er for 3 ting. En ting, det er for å gjøre Jesus stor, hjelpe mennesker, sette djevelen på plass. I dag søker vi kristne psykiatriker og psykologer, og jeg skal ikke si nei til det,
Men den skulle ha vært i menigheten, med gavene, med kjærligheten og utrustning. Her skulle topputrustningen være. Men derfor vi som menighet er der, men i stedet for at vi skal begynne å gå. Og da er det hver enkelt av oss, ikke sant? Ikke bare høre. Det er artig å høre enkelte ganger, men nettopp dette å ta imot og gå videre. Amen? Det er en... Og så har det jo blitt slik at det er jo forkynnere og prester som skal ha det. Det er for Kristi kropp. Du er kongelig prest. Vi får høre sjelden om det. Alle som er født på ny er kongelige prester. Du er satt høyt. Du er ambassadør til og med. Utnevnt i statsråd. Amen. I det himmelske statsråd. Av Faderen, Sønnen og Den hellige ånd. Jeg er helt enig om det, at du er ambassadør. Så det er helt klart. Men disse personlighetsgavene, da, de er jo, du møter jo mennesker som har mye talenter, men det hjelper ikke å ha talenter hvis ikke Den hellige ånd får lov til å tak i det. Det hjelper ikke å ha titler. Du blir ikke noe klok av å ha titler. Du kan være dyktig på ditt område, men du kan være langt borte fra åndelige sannheter. Ja. Alle blir dumme hvis den ikke har Gud, og lar Gud få tak i oss. For da blir vi styrt av vårt menneskelige hode, i stedet for han som bor i oss, den nye skapningen. Det er vi enige i. Men han er klok, og han gjør oss kloke, og han gir oss kraft. Så da kan jeg begynne å lese fra 1. Korinterbrev 12 som en innledning. Dette er jo undervisning på flere seminarer. Når det gjelder de åndelige gavene, 1. Korinterbrev 12, 1. Så vil jeg ikke at dere skal være uvitende. Altså, vi skal ikke være uvitende. Vi skal vite hvordan de fungerer også. Og da må vi ha mennesker som lever i praktisk område med disse gavene. Dere vet at dere selv levde som folkeslagene og ble dratt bort til de stumme avgudene, uansett hvordan dere ble ledet. Derfor kunngjør dere at ingen som taler i Guds ånd sier forbannet være Jesus, og ingen kan si at Jesus er Herre uten i den hellige ånd. Det er mange ulike nådegaver, men ånden er det samme. Det er mange ulike tjenester, men Herren er den samme. Og det er mange ulike kraftige virkninger, men Gud er den samme som virker alt i alle. Og derfor er det veldig viktig for oss å kjenne den hellige ånd. Mange ganger så kommer vi inn på områder vi aldri har vært før, og da man spør, er det Den hellige ånd? Og enkelte ganger så kan vi merke at noe av det menneskelige også er i funksjon i Guds menighet, ikke minst det sjeliske, ikke sant? Og ikke det at man forkaster mennesket, men man klarer å skille hva som er åndelig og sjelig. Og så kommer vi videre da, når vi leser her. Der står det. For åndens åpenbaring ble gitt til hver enkelt etter hva som er ganglig. Og så vers 8. For en blir det gitt visdomsord ved den hellige ånd, til en annen kunnskapsord ved den samme ånd, til en annen tro ved den samme ånd, til en annen nådegaver til å utføre helbredelser. Legg merke til nådegaver. Til å utføre helbredelser ved den samme ånd, til en annen kraft til å gjøre undergjerninger, til en annen profetisk gave, til en annen å prøve ånder, til en annen forskjellig slags tunger, til en annen tydning av tunger. Så kommer du for meg det spørsmålet før jeg går videre. Det er noen som sier at tunger og tydning er det laveste. Jeg vil bare spørre, er det det dårligste? Hva? Det er jo ingenting som er, jeg har hørt det. Det er jo ingenting som er dårlig det Gud gir. Kan du høre noe så dumt? Ja, nei, det er det svakeste, og det er det minst verdifulle. Har du hørt noe sånn dumskap? Alt, dette er jo så verdifullt, og derfor er det jo at når vi hopper over 1. Korinterbrev 13 og går til 1. Korinterbrev 14, så brukes et helt kapittel for å undervise oss om tunger, tydning og profeti. Hvordan det skal brukes, og hvordan det skal anvendes. Amen? Så det er helt klart. Men den ene og samme ånd virker alle disse forskjellige nådegavene,
og deler ut til hver enkelt slik han vil. Far, nå er du her i kveld, og du opplyser oss, og du gir oss tro og tørst til å bli utrustet, til å hjelpe mennesker, sette djevelen på plass og gjøre ditt navn stor. Vi er enkle kanaler for din nåde. Det spesielle er deg, og at vi får være i din funksjon, i Jesu Kristi navn. Amen. For vi vet jo det at kroppen er én, men det har mange lemmer. Vi er så forskjellige. Men tenk på hvilken rikdom når vi nå virker i sammen. Altså, de gavene vi kjenner litt mer til enn andre, det er jo tungetale, tydning og profeti. Jeg ble født på ny i en pinsemenighet, og da hørte jeg om disse. Jeg hørte ikke om de andre. Og da begynte jeg å søke det, og Gud ga meg det. Ja, når du søker han, så får du det når du av hjertet søker det. Og så fikk jeg tunger og tydning til menigheten, ikke sant? Ja, og da brukte jeg det og ropte kanskje litt for høyt å begynne med. Jeg ble jo ikke noe sånn markant frelst, så jeg syntes at pinsevenner bråkte litt å begynne med. Oppe i Gudbrandsdalen er de jo ganske stille, da. Så de var ikke så voldsomt høylytte, men jeg syntes de var litt grann, sto litt på. Så, men jeg har sagt før her, så gikk vi hjem og sa det, det må jo være hyggeligere å stå frem og si at jeg er så glad for jeg er frelst, vet du. Jeg var jo akkurat kommet til troen, så han hadde tatt imot meg, men jeg hadde ikke frelsesvisshet. Nei, det er viktig. Og du møter mennesker som har gått i kirke og bedehus i mange år som ikke har frelsesvisshet. For de må ta imot den hellige ånds, og nettopp få lov til å kjenne at Guds ånd begynner å vitne med min ånd. At jeg er Guds barn. Det skaper trygghet. Det er jo klart, det er ikke koselig å bo hjemme i et hus hvor barna spør faren hver dag, er du faren min? Er du virkelig faren min? Det skaper jo en utrygghet og en ubalanse, men det er mange kristne som kjemper med det. Men der er åndsdåpen, og disse gavene fungerer ved at vi blir døpt i den hellige ånd. Amen. Og det er å bli døpt i Guds kjærlighet. Så jeg husker det med tunge, når jeg fikk tungetale, og så i hvert så søkte jeg det med tydning og så videre. Hvorfor det? Jo, for at menigheten skulle bli oppbygget. Men det viktigste var at jeg kunne begynne å tale tunge for å oppbygge meg selv. Men veldig lite undervisning om de tingene. Og det er inspirasjonsgavene. Og så har vi disse åpenbaringsgavene, som er av stor betydning, som dette jeg nevnte nå. Og det er visdomsord, kunnskapsord og evne til å prøve ånder. Utrolig viktige ting i Guds menighet i dag. Og så har vi kraftgavene, nådegaver til helbrede. Troens gave har jeg nesten aldri hørt noen har undervist om. Og så har vi kraftgjøre tegn og undergjerninger, som er omtrent vært borte fra Kristi kropp. Men alt dette skulle være her. Og jeg fikk da et ord i forrige uke hvor det at det ble kjent at Jesus var hjemme. Hva vil det si i Guds menighet? Han er der. Og da kommer folket, for der er det noe. Der er Gud i Jesus i virksomhet. Ikke bare undervisning, men han er der. Nettopp velsigne, helbrede, døpe i den hellige ånd. Og han er her. Velkommen, Jesus. Uten deg så er vi ingenting. Og takk at du har sendt den hellige ånd. Så han er her. Amen. Så er han glad i oss. Og da er det bevisstgjort også, og i hverdagen da. Det er så, det at Jesus bor i oss. Du har jo kapasitet il gigante. Hva? Når du oppøver troen din at Jesus bor i deg. Gratulerer da. Alle ropte halleluja, takk skal dere ha. Veldig til begeistring. Ja. Hadde dette vært på en fotballkamp i går, var det en veldig fotballkamp. Mellom Manchester City var det og Real Madrid. Det er jo ingen av dere som så på det. Jeg var på noe annet, men vet du, der var det jubel, altså. Det kan du regne med når 60 000 står der bare. Så når vi kommer til Guds menighet, da må vi må være stille og rolige. Vi som kan prise Gud og har budskapet. Amen. Men der har vi disse tredelingen på disse ni gavene. Og så skal vi da gå over
til 1. Korinterbrev 14, som vi kommer til å bevege oss litt i, så vi får litt enda mer forståelse på dette med tunger og tydning. Det er jo noen som sier at tungetallet er ikke for alle. Det er jo riv ruskende galt. Er du klar over det? Det er enig. Fint da. Da er dere enige på ytre høyre der, eller ytre venstre. Er dere enige på ytre høyre? Ja, det er viktig. Ja, det er viktig med at vi er enige med Guds ord. Og da begynner det i 1. Korinterbrev 14. Jag etter kjærligheten. Og så står det, søk med iver etter de åndelige gaver. Det står det. Står det at det er noen få som skal søke med iver? Nei. Men på grunn av den tilstand som vi har vært i menigheten, så har dette ligget der. Men det er jo tiden til å bli utrustet nå. Tenk på å få et visdomsord til kaptein på flyet, eller et kunnskapsstoff til han som sitter ved siden av deg. Ja, det kommer for meg. I Jerusalem så var det han som var en av sjefene på et større hotell i Jerusalem. Jeg vet ikke hvordan vi bare kom i kontakt med han. Og så sier jeg til han at gjennom samtalen, du har to sønner, du, sa jeg til han. Og han bare liksom skvatt helt til og ble helt annerledes. Og da var han redd til å ta imot budskapet, ikke sant? Så det, og gjennom samtaler, eller som vi hadde en telefonsamtale her for en tid, jeg skulle ha et hotell i Oslo, og så fikk jeg navnet på den dama som hadde, og du kan tro det ble røret på den andre siden. Hvor kjenner du meg fra? Nei, jeg kjente jo ikke henne, men Elion kjente henne. Og han bor i deg, han som er allvitende, han som har alt, ikke sant? Det er ikke fordi vi er spesielle, men at han vil la oss få lov til å dele kunnskap så folk blir frelst og hjulpet og helbredet. Det ligger der, ja. Halleluja. Det er jo en sånn en bredde og dybde og lengde og herlighet i frelsen. Vi har bare smakt litt, for vi setter på bremsene mange ganger. Og det har med det at å høre og gjøre forløser Guds kraft. Amen. Vel, det var det. Men det står, søke med iver de åndelige gavene, og i større grad tale profetisk. Det er sterkt. For den som taler i tunge, taler ikke for mennesker, men han taler for Gud. Ja, det står klart. For å gå tilbake igjen til pinsen da, ble alle fylt med den hellige ånd på øvre salen? Talte alle med tunger? Ja, men da bryter vi det. Dette er for de troende. Amen. Det er for oss, for at vi kan få føre Guds rike frem. Amen. Vi lever for å skrive historie i Vanse og Farsund. Hvorfor? Hvilken historie? At Jesus lever. Halleluja. Det som har vært er vært. Nå er vi her. Og vi lengter etter å se noe mer. Og Gud har jo noe langt mer på programmet. Men han spør, vil dere være med? Yes. Ibrasakitos. Det betyr, Herren er stor. Fikk dere tydningen samtidig? Jeg får det. Når jeg taler ut i tunger, så får jeg tydningen med det samme. Det gjør jeg. Men det, nå får vi bare gå videre, så ikke kommer helt ut av sporet her, holdt jeg på å si. Men altså, det står det, for den som taler i en tunge, taler ikke for mennesket, men for Gud. Ingen forstår han, men han taler hemmeligheter i ånden. Tenk at jeg kan ved å tale i tunger, tale hemmeligheter i ånden og tale hemmeligheter med Gud. Amen. Det er fantastisk. Vi har noe sammen. Du har noe med Gud som ingen andre vet om. Og du har en utrustning også som ingen andre vet om, som skal bare utvikle seg. Og tenk at vi kan få lov til å være i den stillingen at Herrens ånd virker i oss. Og mens jeg taler i tunger, så får jeg lov til å oppleve. Jeg taler hemmeligheter. Amen.
Og enkelte ganger når jeg har bedt lenge og i tunger helt mange ganger, så får jeg tydning på alt det ånden ber. Det er jo interessant. Skal vi se, slå opp i Rombrevet 8. Der er det et interessant vers. Romerne 8:26. For mange ganger, de fleste av dere våkner trøtte om morgenen. Rekk opp handa den som ikke våkner trøtt. Fint. Grete er 2, 3, 4. Det er 4 stykker, det er bra. Men de fleste våkner trøtt. Og det tar sin tid. Men da er det fint å sette i gang hurtigladeren. Og det er å begynne å tale i tunger. Men her i Rombrevet 8:26 så står det noe. På samme måte hjelper også ånden oss i våre svakheter. Ja. For vi vet ikke hva vi skal be slik vi burde. Nei. Men ånden selv går i forbønn for oss med sukk som ikke kan uttrykkes med ord. Så den hellige ånd, han bor i oss, og han ber. Har du våknet om natta enkelte ganger, at du bare kjenner at du ber? Ja. Det er fordi at den hellige ånd er slått på. Han er jo der. Han flytter jo ikke ut og inn. Han bor ved troen i våre hjerter. Er ikke det fenomenalt? Og enkelte ganger så kan du vite at du er svak, men Guds styrke, den åpenbarer seg i svakhet, i avhengighet. Men du trenger kraft til både ånd og sjel og legeme. Og han sier i 8:11, som også kommer for meg, hvis hans ånd som oppreiste Kristus fra de døde bor i dere, da skal han som oppreiste Kristus fra de døde også levendegjøre de døde kroppene deres ved sin ånd som bor i dere. Hvor mange ganger har jeg ikke opplevd det gjennom bønn, at den hellige ånd har styrket din sjel og din kropp? Amen. Og når han har passet 45 år som meg, så er det jo helt avhengig av det. Ja. Når du skal være i full drift. Det går ikke uten den hellige ånd ved å formidle Guds kraft. Men det er om du er 20 år, og det ligger. Men han er vår styrke, og han er vår kraft. Men tenk at den hellige ånd bor i deg. Og tenk når du taler i tunger, og det er det den hellige ånd hjelper oss og lærer oss i alt dette. Vi taler hemmeligheter med Gud, og man taler hemmeligheter i ånden, og så sier han i vers 4, den som taler i tunger oppbygger seg selv, og dette er viktig, ikke sant? Så når Svein var her disse dagene her, så var han jo veldig radikal på dette, om å bruke tid. Ja. Tenk hvilken velsignelse egentlig begynner om morgenen, setter på klokka litt før og begynner å tale en halv time i tunger for å oppbygge det selv. og gjennom at den taler i tunger, så merker det. Da kommer du og jeg har folk på bønnelista som vi har hatt i. Jeg har hatt folk på bønnelista i 62 år, ikke sant? For jeg ble frelst. Ikke sant? Med familien. Onkler, tanter, søskenbarn. Og mange har du krysset av. Blitt frelst. Og noen av dem er i himmelen også. Fordi de er døde. Men altså, når du da ber i tunger, så i sinnet ditt, så opplyser ånden sinnet ditt. Ja. Og så kjenner jeg at nå er den hellige ånd der. Velsign dem i dag. Og så tar han en annen person der borte, og så gir han kunnskap og opplysning om der, så vi kan få lov til å være med og velsigne et stort område. Så kan det være Jordan, så kan det være Syria, tenk deg. Men det har med tid at vi lærer å oppbygge oss selv. Å være en forbeder, det er det viktigste som finnes. For lønnkammeret vårt er det viktigste arbeidsstedet på jorda. Amen. Så der du er nå i ditt bønneliv, og vet du, da forstår vi hvorfor. Det er ingenting i livet ditt og mitt, og ikke minst de som skal være forkynnere, hvor djevelen setter inn på at du gjør andre ting enn å være sammen med Gud. For ved at du er sammen med han, så får jeg informasjon. Jeg får inntrykk for å gi uttrykk. Så når du går ut om dagen, da, så er det jo klart å møte mennesker med evangeliet.
Tenker du ikke det at jeg får kanskje gå på møte på søndagen, og så er du anonym hele uka? Hva? Det går jo ikke an. Det går nei, ei an å leve slik. Å nei, å nei, å nei. Hva sier dere til det? Amen. Har dere stemme her på lista? Nei da, det er jo helt klart. Det er helt klart. Tenk at Gud har gitt oss dette for at vi skal leve i seier. Saken er jo den at vi er født inn i et rike som aldri vet om et nederlag. Det vet du og jeg også. Men når vi følger Guds rikes lover og begynner å la en hellig ånd få tak i oss, så blir vi sterkere og sterkere. Vi får visdom, ydmykhet. Og nøkkelen i alt dette er at du vil leve i svakhet, og den svakheten er uten deg går det ikke. Og derfor er det du søker å innvide deg hver morgen. Amen. For å få kraft og visdom, og der er tungetalen viktig. Mange ganger så kjenner du deg skikkelig tungt altså, å be. Ikke sant? For det er, på mange måter så er det et arbeidsopplag. Andre ganger så bare halleluja flyter. Amen. Men vi merker, og er det ekstra tungt, da bør man danse litt ekstra. For det er trosbevegelse som fienden hater. Men når du begynner, og følelsen er minus 15, da har du litt tro. Men det var med disse gutta som satt i fengselet. Har du hilst på Paulus og Silas? Nei, kjekke gutter. Ja, satt der. Og de hadde det så vondt, for de var slått og blødde og hadde det vanskelig. Det hadde de. Hva fant de ut? La oss synge lovsang, men de kunne ikke danse, for de hadde sånne lenker på seg. Så de begynte bare å prise Gud og love ham. Amen. Da ble det et kraftig jordskjelv. Amen. Så rystet, så hva var det som åpnet seg? Ja, dørene, ja, fengseldørene åpnet seg. Og fangevokteren ville jo ta sitt eget liv, fordi at han var redd at fangene skulle flykte. Men han ble frelst. Han tok jo med seg guttene, brødrene våre hjem, Paulus og Silas, og så ble hele huset frelst og døpt på samme natta. Det var et dåp om natta. Amen. Halleluja. Det var fint. Det ble skikkelig frelsesmøte, altså. Men vi må forstå hvorfor, ikke liksom bare høre om tungetallet, men forstå hvor viktig det er for deg, for meg, for familien vår, når det gjelder bønnelivet vårt, at det kan utvikles så vi blir sterkere og frimodigere. Ingen kan si at nå har jeg opplevd så mye, at nå å være kristen så lenge, at det er vel ikke noe stort mer. Vet du, da har du sporet helt av. For dess mer du får oppleve av Gud, dess mer erkjennelse har du, har jeg ikke kommet lenger? Ja, for du ser det er så mye lenger. Du trenger stadig oppenbaring av Gud for at du blir enda mer ydmyk og i den grad svak, fordi at Gud, det er du som skal æren, og du har jo langt mer å gi igjen. Om den har passert 45. Yeah! Amen! Ja! Rasha! Så det er jo et sånn et vidt spekter. Så derfor bruker han mye av dette kapitlet her for å få nettopp dette med tungetallet. Og så derfor sier han, fordi at de brukte jo feil da, enkelte ganger der, og derfor det ble undervist om. Men han sier i vers 18, legg merke til det, jeg takker min Gud, jeg taler mer i tunger enn dere alle. Ikke sant? Hvorfor det? Jo, fordi han bad dag og natt. Jeg tror ikke Paulus sov så mye. Nei. Han hadde omsorg for alle menighetene som begynte å plante rundt omkring også. Amen. Og ba for dem. Hadde hjerte for lederne der. Og det er sånn her også. Når vi vokser i tro og kjærlighet, så har vi omsorg for hverandre. Vi ber for hverandre og heier på hverandre. Halleluja. Så vi som bor i Vanse, nå bor jo ikke jeg i Vanse, men vi når helt fram til Farsund. Og når vi ser Hjelte og Marianne her blant annet, så våkna jeg med dere i dag, faktisk. Kanskje en stund nede på og ba for det. Og det var at jeg fikk et kunnskapsord om dere.
Og det kunnskapen, det var sammen med dere. Gud har velsignet dere, og Gud skal gå den veien jeg viser dere. Amen. Ja. Så det var, han kommer sånn, plutselig så er det der. Amen. Så er dere her i dag. Så dere er på rett spor. Amen. Fint da. Ja. Så venner, det er nemlig dette. At vi klarer å komme, fordi at det som er vanskelig i dag, det er ordet snakk med ungdommen i dag, det er konsentrasjon. Men det er oss kristne også. For vi skal høre på så mye, og se på så mye, og være med på så mye. Slå av kassetter og alt som er, begynn å oppøve din ånd til å tale i tunger. Amen. Ja, men jeg hører kristne kassetter. Slå av. Begynn å få tak i ordet. Og nåden og bønnen sånn. Så du begynner, det er personlige ting. Gud oppdrar oss, og når vi er i menigheten da, så blir vi jo oppbygget som et hjem for å ta vare på hverandre og styrke, og er med på verdens viktigste arbeid, bygge Guds menighet, for at Vanse skal bli annerledes, og nå ut til jordens ender. Det er visjonen. Ja, alle var begeistret for det. Snakker jeg et fremmedspråk for dere? Dere forstår hva jeg sier? Ja, amen. Ja, det er bra. Halleluja. Venner, altså viktigheten. Jeg har en venn, han er forkynner i Araberland. Og så sier han til meg, jeg taler ikke i tunger, sier han. Ja, men bare begynn å lytte til den hellige ånd. Han er åndstøpt, ja. Han var en sterk forkynner. Du må begynne å lytte til den hellige ånd, for han som bor i deg kan alle verdens språk. Ja. Og ofte for meg, når jeg ble åndsdøpt, så fikk ikke jeg tungetalen. Men det var den jeg søkte, for det, men en dag som jeg skulle på et bønnemøte, jeg var forholdsvis nyfrelst da, så ba jeg for mora mi, og da hadde jeg bedt om å få tunge, da spratt det to ord ut, og det husker jeg, la la og ta ta. Hva? Det var jo voldsomme greier. Ja, og vet du, det jeg gikk på bønnemøte, og vi visste ikke noe annet enn å være på knærne der, og jeg sa, la, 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 ta, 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 la, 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 ta, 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 ta. Amen, ja, det var begynnelsen. Det var i tro, uten tro. Ja, og når jeg brukte senere, så kom det språket, kom det nytt språk. Flere språk er det som jeg har utviklet min ånd. Og det er mange språk. Er det lenge siden du har skiftet språk som med tungetallet? For det beriker sjelslivet ditt og bønnelivet ditt. Så er det at du bare, oi, Herre, takk for du har mer å gi det til meg. Ikke sant? Halleluja. Så det er etter hvert. Og jeg husker det at der gikk det jo pinsevenner som har vært frelst i mange år, og når jeg hørte at de hadde talt i tunger og var helt nyfrelst, så sier jeg, har du fått dette der? Ja, ja, jeg har fått det. Jeg ikke hadde jobbet for det heller, og ikke hadde fortjent det heller, nei. Så det husker godt den dagen der, ja. Men det står faktisk, så jeg fant opp det ordet i Jesajas, til et folk med stammende lepper vil jeg tale, så det at jeg sa, så det husker jeg så godt, la, la, ta, ta, ta. Man kan jo tenke deg, du dummer deg alldeles ut, ikke sant? Menneskelig, kan man si det. Men gjennom det at de handlet i tro, så kom det nye og mange språk etter hvert, ikke sant? Det løste ut, halleluja, til et rikere bønneliv, det gjorde det. Så der ligger det for oss. Og så er det dette med å tale profetisk. Den som taler profetisk taler for mennesker. Og så står det da hvordan den profetiske gaven virker. Nå snakker vi ikke om en profet. Det er noe helt annet. Det må vi jo ha helt klart for oss. Det har vært en stor profet her i distriktet. Han heter Arild Edvardsen. Og vi har jo mennesker som jeg kjenner tenderer til noe av det embetet som har det. Og det er gjennom forkynnelse. At de lever, den salvelsen er på livet deres, og vi merker det på forkynnelsen deres, at her er det en mann eller en kvinne som har en profetisk dimensjon og kanskje går inn i et embete i det. For det er ikke som det, i det gamle testamentet. Nei, nei.
Det er helt en ny area i det nye. Men det er til oppbyggelse. Og husk at alle gavene er til oppbyggelse. Vel, mens jeg kommer på det nå, når det gjelder tunger og tydning, da, som er en gave i menigheten, hvis det er et budskap som en forkynner har, som er til menigheten, så er det bra at det kan komme med tunger. Men da må det være tydning, og den som taler med tunger skal jo også tyde selv. Det kommer i undervisningen her. Men mange ganger så kommer det med noe eget som sporer helt av det som er med forkynnelsen. Det er jo nonsens, for han kommer med sitt eget. Gud vil ha frem én ting i en menighet, akkurat som vi driver her. Det er seriøst, vi driver og bygger hverandre opp. Det er bra med å få innspill fra annet, men det er en vei av undervisning og tro som vi sammen kan få samme sinn og samme målretning og samme kraft til å tro sammen for større ting. Amen. Er dere med? Dette er alvor. Ja. For det vi driver med viktige ting, det viktigste i universet. Amen. Men det, og man kan jo være nyfrelst når man da gjør det, men jeg merker enkelte ganger at det er helt på avsporens rand. Fordi at du kommer inn og lever i din egen verden, hva du driver med, og Den hellige ånd er til stede. Du kan jo tenke deg Saul, han var jo en morder, men når han kom i det området hvor profeten var, Samuel og David var jo opp der, så kom jo salvelsen på han også. Så han begynte å profetere. Ja. Men han hadde jo ikke langt ifra et rett forhold til Gud. Ja. Derfor er det godt å ha en menighet hvor vi kjenner hverandre og er sammen, og det blir trygt. Og noe som er godt. Og mange ganger så kan bare en setning være med å løse et menneske. Et ord kan være med å løse. Amen. Halleluja. Så når du sitter på et møte og har fått et ord, for eksempel, og kjemper med det, ånd og sjel, for det hører med, skal du være frimodig med det. Amen. Bare et ord. Amen. Eller en setning. Å komme, for det kan være med å forløse andre mennesker. Og da er det en profetisk ånd som virker i deg. Ja, er du klar over det? Den profetiske ånd som hjelper deg og vil forløse andre. Så disse gavene, oppbyggelse, formaning og trøst. Og det er jo klart det at det er jo klart at enkelte ganger så har mennesker kan reagere for sterkt på det som er det noe som er galt, så må vi jo ta opp det, ikke sant? Men vet du kan jo ikke reagere og handle på profetier som sier dra til Afrika, eller dra til Zimbabwe, eller måtte være. Vet du, det der du skal gifte deg med en Per, og du kjenner nesten ikke Per, og du har liksom ikke sett noe særlig på henne heller. Men det første, når Gud taler profetisk, så har du kjent noe av det før. Som forkynner i mange år, så har jeg fått veldig mange profetier. Det har gått der til der, men jeg har fått noen. Der er det. Der er det. Amen. Og jeg mener ikke at de vil meg vondt, de som har kommet med det. Men det som er viktigheten i det, det er at vi kan få lov til å prøve hva som er fra Gud, og hva som kan komme opp fra vårt eget sjelsliv. Men eksempel i menigheten her, hvor vi er såpass tett og få, så er det jo ikke noe farlig at du kommer med ting. Nei, være frimodig. Og vi skal jo utvikle oss. Amen. Det er ingen som slår hverandre ned her, om det er et eller annet som, ja, om vi ikke er helt i funksjon, men vi lærer å jobbe sammen. Vi lærer som en enhet. Halleluja. Akkurat som et fotballag. Ikke sant? Når en har fått ballen, så er vi hele laget interessert. Hvor går ballen nå? Ikke sant? Og så blir du ikke sur hafen og går ut av lokalholdet på siden av ballen. Nå har ikke jeg hatt ballen på 3 minutter. Ingen ser på meg. Nei, det er team. Alle er like engasjert. Og tenk når menigheten kommer bedende på et møte en søndag formiddag. Ja. Nå skal jeg høre hva han sier nå. Jeg lurer på om det er noe bra i dag. Ja. Vet du, hvordan kan du vokse i troen da, når du ikke har lært deg i så mange år å ta tak i tingene?
Ja, og kjenne at du en kropp som står sammen. Det så viktig. Og det gjør det interessant også. Jeg husker jo det. Når jeg var nyfrelst, tenkte jeg ikke på det. Og jeg skulle ikke preke eller si noe. Men jeg brukte søndagen til å innvie meg. Vi hadde jo familie, selvsagt. Men jeg skulle ikke si noe på søndag formiddag, søndag kveld. Men enkelte ganger så var jeg jo så tent, da. Og så begynte jeg å få budskap i tunger, vet du. Og enkelte ganger da, så ropte jeg veldig høyt også. Rahibarasakigodoro! Så skulle pastoren skulle ha sagt til meg, det. Ikke, vi her alle sammen, så ikke gjør det noe vondt. Neida, så det men man lærer underveis, og ved bruken så opphøver man sansene sine. Så den profetiske talen, plutselig, som jeg sier altså, så kommer det, det jo så nydelig. Jeg bare sier, jeg ser begeistringen til Margot enkelte ganger. Da et ord som har blitt levende for henne. Amen. Da, twinkle, twinkle, little star. Oh, how wonderful you are. Det øynene, vet du, de skinner litt ekstra. Og så får jeg dele det, ikke sant? Og dele det med menigheten. Eller vi ber for enkelte personer, om de, alle som sitter her, ikke sant? Og så kan vi være med og støtte hverandre og hjelpe hverandre. Og trøste hverandre. Og formaningen må ligge i det at Gud, han vil ha et hellig folk. Og vi kan ikke leve i synd, og vi kan ikke leve at vi kritiske og sure, for ikke jeg får det som vi vil. Vet du, da begynner det å komme bort fra Gud, ikke sant? Og da får vi snakke med hverandre, eller jeg vil si, jeg omvender meg. Som jeg sa, nå jo dere nye her, at jeg ble ikke valgt til eldstebror i menigheten på Lillehammer. Jeg har vært frelst et år. Var det noen som hadde vært så dumme og foreslått meg som en eldstebror? Og det var en annen kamerat av meg som satte først. Og jeg syntes jeg var mer åndelig enn han, ikke si det til noen da. Og jeg syntes det, vet du, for jeg talte i tunger, og jeg profeterte. Og han var liksom litt med, men han hadde karakter. Og heldigvis så ble det han som ble valgt. Kan du tenke deg noe så dumt å sette opp en nyfrelst igjen? Amen. Som jeg ropte høyt og talte i tunger og var ivrig. Men det er balanse altså, se. Amen. Og mange ganger så setter vi, når vi inne på det, at vi setter folk til å gå inn i menigheten for at vi skal finne seg hjemme. La de bevise at de glad i Jesus. Og ikke skape trøbbel, for setter vi de menneskene inn, så skaper de trøbbel hvis de ikke får det som de vil. La de få lov til å være med oss, kjenne om de glad i Jesus, og virke i hverdagen og vinne mennesker for Gud. Men tilbake igjen, inspirasjonsgavene, og som da, vær enda mer frimodig til å tale i tunger. Vær frimodig til å ta imot budskap i tunger og tydning. For det for oss å profetere mye mer, mye mer. Halleluja. Når du begynner der, så begynner det å øke på. Og så kan det være det. Jeg merker eksempel på musikken. Kan man spille profetisk? Så absolutt. Enkelte ganger så er enkelte det som blir sunget over den sangen. Der er det. Der er livet og kraften. Men så er det jo vanskelig å holde på den da. For det, vi har satt opp på lista hvor vi skal spille fem andre. Men det er ikke riktig. Han være der. Og så var det til dette. Hva gjør nå Gud videre i det? Amen. Og da blir det så spennende. Amen. Og når det tungt og vanskelig, så forstår jeg godt. Da kan vi punche litt på. Ikke sant? Men dess mer av den hellige ånd, dess mer var må man være. Og kjenne, Gud, hvor beveger du deg nå? Det er akkurat som det når jeg er ute og så ser mennesker, og Gud stopper meg. Eller det er englene som er der for å hjelpe. Og så sier den hellige ånd, jeg skal gå bort til den personen og snakke med. Men hvordan gjør jeg det? Amen. Så ber du litt. Du er var. Og så finner du ut hvordan, og da er jo litteratur en veldig glimrende ting, vet du. Og det jeg ofte begynner med, unnskyld at jeg forstyrrer deg, kan jeg få gi deg godt lest stoff? Så sier du, ja, takk, sier. Og så bruker jeg den. Så er det, da skyter jeg kraftig. Tror du litt på Jesus? Da har vi det. Det er kraftig. Jesu navnet. Amen. Så vi her, vi blir oppbygget på vår høyelige tro ved å tale i tunger.
Guds ord blir levende for oss, eller han taler til oss ved den hellige ånd. Det er profetisk, ikke sant? Og så er det disse andre som vi må undervise om senere. Kunnskapsord er jo, det kan virke på mange sider. Det kan virke i det praktiske livet også, kunnskapsord. Du kan være oppfinner, du lever med Gud, og så gir han deg en oppfinnelse, gir deg kunnskap om ting. Det er ikke fantastisk. Det er helt utrolig med Gud, altså. Skjønner. Det er så mye mer! Hav er fullt! Amen! Så det er nettopp dette at vi tar og lengter etter mer av disse tingene. Og nettopp ikke minst av dette med det profetiske. For du, skjønner du, han gir deg ikke. Når jeg begynte å profetere, så ga man ikke så veldig mye, men jeg måtte begynne å si noen få setninger som Gud minnet meg om. Amen. Og det var til hjelp for både meg og andre. Og sånn er det også. Halleluja. Og så vokser atmosfæren og troen. Og nettopp også, og dette med å lære seg å be for syke, skal vi ha mye mer av. Nådegaver til å helbrede. Amen. Alle her er satt til å helbrede de syke, for disse tegn skal følge dem som tror. Men det er denne nådegaver til å helbrede, det får jeg ta neste gang. Fordi at enkelte ganger, når jeg begynte å søke dette, så kjenner jeg at det er enkelte ting, en nådegave av enkelte sykdommer, som jeg har mer tro for enn andre. Og da skjer det, nesten alltid, på enkelte ting. Amen. Det er han som gjør det. Men når det blir en atmosfære av mye av Guds nærhet og godhet i en menighet, så blir folk helbredet bare de kommer inn og hører Guds ord. Jeg er klar over det. Amen. Halleluja. Herre, jeg takker deg for bare disse få tingene vi har tatt opp nå. La det bli til hjelp, Herre, og til oppmuntring. Dette med tungetal, og dette med tydning av tunger, og nådegavene med dette med tunger, og profeti, Herre. Takk at vi kan få lov til å være koordinert med den hellige ånd og lære å kjenne deg. Du har alt dette i oss. Halleluja. Og alle de andre gavene også, som vi tørster etter, det priser deg for, i Jesu navn. Og folket sa, amen.